Da har jeg fått med meg professor i pedagogikk, Helge Strømstø, på Institutt for pedagogikk på UiO. Og Helge, hva betyr self-explanation? Det betyr rett og slett at når man arbeider med et stoff som man skal lære seg, så, og man støter på ting som man er usikker på, så prøver man å forklare for seg selv hva man er usikker på, eller hvordan man kan forstå dette. Og da er betydningen av dette, det er at man verbaliserer, altså at man trenger ikke si det høyt, man kan bare si det inni seg, men at man er tydelig, eksplisitt, i forhold til å prøve å forklare det til seg selv, for da blir det mer åpenbart for en hva man forstår og hva man ikke forstår. Mens det som vi ofte gjør ellers, det er at vi gjenkjenner et eller annet og tror at vi forstår det sånn noenlunde, uten å bruke noe tid på å gjennomgå hva er det vi forstår, og hva er det vi ikke forstår. Så det er spesielt i forhold til sånne tema som vi er litt usikre på, eventuelt ting som vi er litt mer usikre på også. Mens det som vi føler oss sikre på at vi forstår, da trenger vi ikke nødvendigvis begynne med den type øvelser. Selv om noen ganger vil vi ha ganske stort utbytte av det også. Så det er selve læringsprosessen. Men så kommer det naturligvis også til et trinn etter at man for eksempel har lest noe, eller vært i en undervisningstime eller en forelesning. Da kan man også gå løs på en type self-explanation.